Jag har ett jobbtillbud. Kanske det kunde vara spännande. Du kunde ta jobben som Mikael sin assistent. Alltså, unnskyld meg, men hvorfor i helvete skal jeg være interessert i det? Nei. Gratulerer med ny jobb, da. Spillerlønnen blir den samme, pluss en signeringsbonus på 200. Du har fortalt meg at han ikke er i Serie A lenger, eller? Jeg er glad for at du er ombestemt deg. Jeg har ikke ombestemt meg. Jeg vil ha trenerjobben. Hvorfor skal du gå til et dårlig lag? Det her er et herrelag. Men har det skjedd at en dame har trent et herrelag? Var det på Lerkendal mot Real Madrid da? Ja. Hvem var som skåret der? Er det her en quiz? Vil du bare vite at du er den rette formen? Roar Strand skårer returpause Brattbakk rett etterpå. Mini hadde ett stolpeskudd og to målgivende. Har du flere spørsmål? Vil du ha jobben? Jeg fikk jobben. Kødde du nå? Hæ? Kødde ikke nå. Oh, du lovet meg en fremtid her. Og det samme løftet jeg har gitt til dem. Jeg vet hvor du bor. Hvor mye pikk måtte du suge for å få den jobben? Og ta livet av deg? Hvor jævla frikker! Du er ikke varg! Så enkelt er det! Det er jo dødstrusler, mamma. Og så vet jeg hvor du bor. Er du ute til å få deg et ligg, eller? Ja, Mikael. Du er ute til å få meg et ligg. Poenget er at vi er ikke venner. Jeg vet ikke om vi kommer til å bli venner, så jeg kan ikke be dere om å gå ut her og spille for meg. Men jeg kan be dere om å gå ut her og spille for dem. Du kommer ikke til å få sparken. Du kommer til å si opp helt på egen hånd. Kan ikke du bare bli med igjen, da? Da vinner de.